Som kaptein så ska jag styra den skuta här mot succé. Jürgen Horn, vår nya kapten, kan du fortelle litt om forventningen til sesongen 2015? Jeg gidder egentlig ikke å sette noe resultatmål akkurat nå, men at vi skal spille underholdende fotball. Og få med hjemmepublikum på Marienlyst, det tror jeg du skal kunne se I laget vårt I år. Og så håper jeg selvfølgelig at vi skal være med helt der oppe med resten av de bedre lagene I Norge. Men... om det blir første, andre, tredje eller nedover, det vil jeg ikke svare på enda. Hva det du skal gjøre for å spille underholdende fotball? Vi skal storme med folk I angrep, ha mye ballbesittelse, bevegelse foran ballfører, bruke de individuelle ferdighetene vi har I laget, og så tror jeg vi skal trøkke inn noen flere mål på dødball I år også. Og Jørgen Horn, hvordan skal han bidra til at laget tar det neste steget, løfter seg videre? Nei, det å være en lederskikkelse I form av det å være kaptein, men også stramme inn bakover, slippe inn mindre mål enn vi gjorde I fjor. Ja, og så håper selvfølgelig jeg også kan bidra med noen skåringer offensivt, for det har ikke vært alt for mange av dem de siste årene.